Velkommen til utdeling av Norsk Pens Ossietzky-prisen for 2020. Jeg heter Kjersti Løken Stavrum, og jeg er styreleder i Norsk Pen. Norsk Pen deler årlig ut Ossietzky-prisen for fremragende innsats for ytringsfriheten. Den deles vanligvis ut på fengslede forfatteres dag, som er 15. november. Og i påvente av bedre smittefrie tider, så har denne prisutdelingen blitt utsatt flere ganger, men nå er vi her. Denne prisen er oppkalt etter den tyske pasifisten og journalisten Carl von Ossietzky. I mellomkrigsårene advarte Ossietzky mot framveksten av nazismen i Tyskland. Det var Ossietzky som avslørte at tyske myndigheter i hemmelighet drev militær opprustning i strid med Versailles-traktaten. For dette ble varsleren Ossietzky dømt til forræderi og senere satt i konsentrasjonsleir, der han døde i 1938. Mange vil også huske at Carl von Ossietzky fikk Nobels fredspris. Styret i Norsk Pen har besluttet da å gi Ossietzky-prisen for 2020 for fremragende innsats for ytringsfriheten til satiretegnerne i Norge. Satiretegningens idé er å sette ytringen på spissen. Den er av natur skarp og skal på sitt beste være smertelig treffsikker. Satiretegningen finner sin næring i ytringsfrihetens randsone. Det er derfor satiretegningen ikke bare er prisverdig, den er også verneverdig. I høst, da vi i styret diskuterte dette, pågikk rettssaken mot 14 personer tiltalt for medvirkning til angrepet på det franske satiremagasinet Charlie Hebdo. 12 personer ble drept i 2015 i og rundt dette magasinets lokaler. Det er også 15 år siden at den danske avisen Jyllandsposten publiserte 12 karikaturer av profeten Mohammed. Flere aviser trykket tegninger, mange av dem som faksimiler. Og disse tegningene førte til viktige debatter om ytringsfrihet og blasfemi. Men de vakte også sterke reaksjoner i flere muslimske miljøer og land. Flere tegnere og avisredaktører ble truet på livet. Internasjonale medier publiserer færre politiske satiretegninger nå enn før. I 2019 annonserte New York Times at de ikke lenger vil publisere politiske karikaturtegninger, begrunnet i at de vil satse på andre deler av avisen. Også i Norge mister satiretegnerne avisengasjementene sine. Den siste tiden under denne koronapandemien rapporterer også satiretegnere om flere trusler og forsøk på sensur enn vanlig. Og etter at styret i Norsk Pen besluttet å tildele denne prisen til satiretegneren i Norge, ble den franske læreren Samuel Paty drept for å ha vist og snakket om karikaturene av Mohammed i klasserommet. Norge har en sterk, lang og stolt tradisjon for satiretegninger. Styret i Norsk Pen ønsker med årets Ossietzky-pris å hedre denne tradisjonen, og samtidig rette oppmerksomheten mot situasjonen for dagens satiretegnere. De tegnerne som med en enkel strek kan ramme andre med sin satire, men som for sitt yrke risikerer å bli rammet uforholdsmessig hardt selv. Vi i Norsk Pen er stolt over å kunne tildele Ossietzky-prisen for 2020 til avistegnerne i Norge. Og vi har valgt å la 3 representanter for tegnerne i Norge motta årets Ossietzky-pris på vegne av sin yrkesgruppe. Det er Finn Graff, som i 2020 har tegnet i norske aviser i 60 år. Og Siri Dokken, som tegner i Dagsavisen og er professor 2 ved avdeling design ved KIO, en stilling som er støttet av Fritt Ord. Og den irakske satiretegneren Ahmed Fallah, som kom til Norge som fribykunstner etter i en årrekke og har vært både sensurert og truet på livet for sine tegninger i Irak. Dere 3 får hvert deres trykk, som ser slik ut, av Nico Widerberg, og som heter Torso. Og det skal vi ikke gi dere nå, men da vet dere det. Men prispengene, de går til Avistegnernes hus i Drøbak. Og bruken av de pengene skal kurator Bianca Bøge nå fortelle mer om. Men aller da, sist fra meg,
Gratulerer til dere, og tusen takk for den viktige jobben dere gjør. Tusen takk for det, Kjersti. Hei, jeg heter Bianca Bøge. Jeg jobber ved Avisanernes hus, som er en del av museet i Akershus, ligger i Drøbak. Vårt mandat er jo å fremme norsk satiretegning og avistegnere som jobber i Norge. Det har vi gjort i 20 år. Vi er så glad for å få disse pengene til en utstilling som vi valgte å kalle polarisering. Vi inviterte norske avistegnere til å bidra deres tolkning av ordet polarisering. Vi mottok tegninger som handlet om vaksinemotstand, om Charlie Hebdo-saken, om motstandsbevegelsen under krigen. Det var så mange forskjellige tolkninger som alle setter, altså viser hvordan norske avistegnere og satiretegnere jobber med tema, med ofte vanskelig tema, ofte finner en morsom eller en spennende eller en viktig vei inn i tema, og kan forklare veldig mye på enkelt og tydelig vis med tegningene sine. Denne utstillingen fikk henge en stund i Drøbak før den dessverre måtte stenge på grunn av pandemien, men den kan leies ved å kontakte oss, og vi håper at den kan få et nytt liv rundt omkring i Norge. At dere ser de fine tegningene. Vi er også veldig stolte i Avisanernes hus av at det er miljøet rundt huset som for 10 år siden bestemte seg for å ta kontakt med Frogn kommune da de hørte om ICORNs opprettelse av fribyordning som startet i Stavanger, men som begynte å bre seg rundt omkring i internasjonalt. Miljøet rundt Avisanernes hus bestemte seg for at vi måtte jo være et fristed for forfulgte avistegnere. Fribyordningen vil si at det forfulgte kunstnere, og fram til miljøet rundt Avisanernes hus bestemte seg for det, var det kun forfattere som fikk fribystatus. Men på grunn av deres arbeid så ble det da også avistegnere. Drøbak ble det første stedet for forfulgte avistegnere å komme til. Og siden det har det også åpnet dørene for alle kunstarter, også billedkunstnere, musikere og så videre. Vi har nå 3 avistegnere som har fått opphold i Drøbak. Den siste av de er Ahmed Fala. Det var så fantastisk å få ham inn, og særlig det at Norsk Penn har tatt ham med i de 3 som nå mottar prisen. Også vi har Bautar som Finn og Siri, men nye mennesker som Ahmed kommer inn og beriker vårt avistegnermiljø i Norge. Og jeg håper virkelig at norske aviser og tidsskrifter vil kjenne sin besøkstid og også ta inn hans tegninger, som også de andre fribytegnerne fortjener å komme inn i norske aviser. Vi skal vise en liten film hvor Ahmed kan fortelle om sitt virke i Irak og her, og det er filmet i Avisanernes hus, så da fikk vi tatt utstillingen litt inn hit. Tusen takk, og gratulerer alle sammen. مرحبا، سأتحدث عن نفسي قليلا في هذا الفيديو بشكل مقتضب ومع رسوماتي وهي تتحدث عن مراحل مفصلية في تاريخ العراق المضطرب والمأزوم. أنا أحمد فلاح الجفال، لقد ولدت في بغداد عام 1987، وكان العراق يعيش حربا طاحنة. مع خطواته الأولى كانت الحرب مع إيران قد انتهت توا، وكلفت البلدين 1,000,000 قتيل وملايين المعاقين والأرامل والأيتام. لم يمر سوى عامين ودخلنا في حرب أخرى في عام 1990،
غزا العراق الكويت وصرنا نبحث عن ملجأ آمن خشية من قصف طائرات التحالف الدولي الذي قادته الولايات المتحدة لتحرير الكويت. أرى اليوم أن الكاريكاتير فن يواجه تحدياً لم يواجهه من قبل، فالرسامين يعيشون تهديداً حقيقياً لا تكاد السلطة تحبهم، السياسة، الدين، المؤسسات الاقتصادية وحتى الإعلام. هؤلاء كلهم يحاولون تطبيق عزم رسامي الكاريكاتير لأنه فن غير مؤارب، لا يهادن ويعبر عن الأفكار بحدة، والعالم بحاجة إلى هذه الحدة والجدية والمثابرة لتعرية كل شيء وأظهار الحقائق وإسقاط المحرمات. Ja, og vi er stadig her ved utdelingen av årets Ossietzky-pris i norsk PEN-regi. Og jeg heter Kai Sibbern, jeg er nestleder i styret i norsk PEN, men først og fremst forferdelig glad for at jeg får lov til å snakke med disse to stjernene her, som da er de som møter her for nettopp avistegnerne som vi hyller så godt vi kan i dag. Og Finn Graff, du får finne deg i da og bli betegnet som en nestor blant norske satiriske karikaturtegnere gjennom mye mer enn 60 år. Og ditt første faste avisengasjement, det fikk du i Arbeiderbladet i 1963. Og så gikk du til Dagbladet etter hvert, og der har du da levert sylskarpe dagsaktuelle satiriske kommentarer til samfunnsdebatten i 33 år. Og vi som da vokste opp da, med snyteskaftet til Nixon og Carl I. Hagen som en bæsjeklatt og alt dette her, vi takker jo for at du ble satiriker. Men hvorfor ble du det? Hvorfor slo du deg på det og brukte talentet ditt til satire? Det er helt tilfeldig, jeg tror jeg. Tilfeldig? Jeg kan ikke si noe annet, det bare ble sånn. Jeg gikk til en avis, det var ikke Arbeiderbladet, det var Morgenposten. For jeg trengte penger, og da ble jeg satt til å tegne fra teater og sånn. Men etter hvert så jeg ble kastet ut på dypt vann, altså nærmest, med en gang. Og da jeg begynte i Arbeiderbladet, så gikk det på jeg fulgte etter en tegner som Nils Aas, som er skulptør. Han tegnet da sånne dagsaktuelle ting som redaksjonen hadde pønsket ut. Og det overtok jeg da i mange år, til jeg ble dritleide. Og da begynte jeg begynte å lage ting etter, ved å lage tegninger til selve lederen, eller en kommentar som de hadde, sånn op-ed som det kaltes. Det høres greit ut når du sier det sånn at du begynte å tegne litt her og litt her, men, ja, ja. Men Siri Dokken, du er da 30 år yngre enn Finn her, og du er også utdannet ved Statens håndverks- og kunstindustriskole,
Og etter å ha jobbet da, som illustratør for bokforlag og reklamebransjen og tilsvarende siden 1991, så begynte du å tegne i Dag og Tid i 1994, før du så svingte deg året etter til Arbeiderbladet, altså i dag Dagsavisen, som du da stadig furnerer med dine skarpe, fine, karakteristiske streker, med en observasjonsevne som jeg har lest er behørig hyllet og priset både innerskjærs og utærskjærs. Og jeg må også spørre deg da, hvorfor ble det satire for deg da? Jeg tror ikke det var så tilfeldig. Jeg hadde jo forbilder, liksom. Så, og de var jo innen rekkevidde. Så, men jeg hadde vel ikke regnet med at jeg skulle få lov til å gjøre det på heltid. Nei, men du sier innen rekkevidde forbildene. Betyr det at det var navngitte forbilder som du hadde mye med å gjøre? Ja, altså Hans Normann Dahl og Fingraff gikk ut fra SOKS omtrent samtidig som mine foreldre, tror jeg. Så jeg kjente jo godt til. Jeg visste at det gikk an å være avistegner. Det var ikke alle som visste det. Så, også... Jeg gikk sammen med moren og faren hennes. Det høres litt sånn innavlaget ut her. Men, der, nei, også, men jeg prøvde meg på tegneserier, for det var liksom en naturlig inngang. Så jeg gjorde det, og så kom jeg i kontakt med tegneseriemiljøet, og da var jeg så heldig at Steffen Kverneland anbefalte meg til den jobben i Dag og Tid. Okay. Og da ble jeg overbevist om at dette ville jeg gjøre på heltid. Så når det ryktes da, at det var ledig i Arbeiderbladet etterhvert, så ja, ble det sånn. Mm. Er du stolt av den inspiratorrollen da, Finn? Dette er du stolt av inspirert etterveksten? Hva, har du sagt det? Ja. Jo, men det, man blir, jeg er veldig stolt over det, altså. Fordi hun er utrolig god. Du sier, du har sagt en eller annen gang at, at satiretegning, det er liksom billedkunstens stand-up. Det må du utdype litt. Altså, tabloid uttalelse, vil ikke det? Ja, men vi jeg mener vel kanskje. Jeg mener vel kanskje på den måten at det må leveres så fort og så effektivt, da. Og på en måte i tett kontakt med sitt publikum. Fordi at selv om du som satiretegner ikke ser dem, så skjer satiren i møte mellom mottager og sender i veldig stor grad. Så det er vel sammenligningen, tror jeg. Du har også sagt en gang at satiretegning er en ganske smal sport. Er du enig i det, Finn? Ja, absolutt, fordi det er, som Siri antyder, så, altså det er altså det å få man, hvis man skal tenke på publikum hele tiden, så blir det vanskelig, altså. Men det blir veldig mye til at, i hvert fall for mitt vedkommende, å tegne egentlig for meg og mine kolleger nærmest, altså. Så håper jeg at noen andre skjønner det. Men når du sier stand-upper, og vi opplever liksom det der i kjapp og sånn, så tenker jeg straks på den der kombinasjonen, altså kombin av å være både, altså du er en journalist, du er en tegner, men du er også aktivist, er det ikke det? Det er farlig, vet du, for avistegnere skal jo helst ikke mene noen ting. De skal jo helst på en måte være like skarpe alle veiene. Men jeg har jo kommet til liksom, etter hvert at jeg kan vel nå begynne å erkjenne at jeg ønsker å påvirke. Ja. I starten så erkjente jeg ikke det. Jeg tror jeg til og med uttalte en gang at en god avistegner måtte være nihilist. Det står jeg ikke ved. Nei, men altså, Finn, du må også være med på det at du liker å påvirke, at du ønsker at du skyver på et eller annet når du drar en freidig strek? Jo, jeg er med på det, altså. At det kan bli mer temperament hvis man selv er litt engasjert i det, ikke sant? Men noe mer sånn aktivist og sånn, det liker jeg ikke, altså. Jeg går aldri i noe tog og sånn. Men da er jo neste spørsmål selvsagt, altså, hvilke krav dere to stiller da, til god satire? Hva er en god satiretegning? Hva er liksom de ultimate kravene? Altså, ja? Absolutt. Altså, den må være så enkel at alle skjønner den. Det må være, altså, for å være god. At den er enkel og samtidig sviende, ikke sant? Mm. Det er det beste, selvfølgelig. Det er veldig vanskelig å oppnå.
Men forstår jeg dere riktig eller har fornemmet, så er det der med at, ikke sant, du ønsker kanskje, om ikke endre forhold i samfunnet, så ønsker du å skyve, og vi sier jo alltid når vi steller med satire at vi skal ikke tråkke ned, ikke sant, vi skal sparke oppover og alt dette. Det er vel liksom også noe av driven for deg, for eksempel? Jo, altså kodeksen er vel det, at du skal sparke oppover, ikke nedover, men det er jo av og til mer sammensatt, fordi at opp og ned er ikke alltid like størrelse, eller sånn konstante størrelser, da. Kommer litt an på sak. Makt flytter seg, og noen ganger så er det kanskje ikke så greit å vite hva som er opp og ned. Nei. Det kan flytte seg ganske fort. Og så er det også det at jeg tenker at man skal jo helst flytte på noe inni mottakeren, da. Altså, du skal jo... Jeg synes god satire skal ville noe mer enn å latterliggjøre. God satire skal... Den beste satiren latterliggjør, og så går den et steg til å rokke ved et eller annet hos mottakeren. Slik at jeg for eksempel ser din tegning, mm-hmm. og så ler jeg av den, eller reagerer på den, inntil jeg skjønner at det er meg selv jeg ler av. Ja, og da har du blitt lurt. Ja. Og det tenker jeg målet. Ja. Men altså, dette her med disse tegningene, altså begge to, så tegner jo dere veldig lekkere tegninger. De er i seg selv veldig, veldig flotte. Og det er jo ikke alltid de virker som en håndgranat heller, at det blir veldig annet uttrykk. Og jeg tenker på særlig deg, Finn. Når jeg ser dine aller mest fantasifulle tegninger, så lurer jeg på om de av og til kan tippe over i sånn absurd, burlesk vri, slik at altså den kritiske kloa, den risper ikke maktmennesker i pelsen, men snarere kiler ufarlige lattemuskler. Kan det skje? Opplever du det? Ja, ofte det. Jeg kan ikke forklare hvorfor, men når man sitter der og jobber med dette her, så hender det at lekelysten tar over, da. For å si det sånn. Hvis man har en guts til det, altså. Men du er jo en ninja, Finn. Du er jo en ninja. Du lister deg innpå, og så plutselig så sitter man i saksa, liksom. Og så sier jo alle også da om deg at du har en utspekulert evne til å karikere dine offer uten skånsel. Og da kommer jo den der lille snaggen etterpå. Føler du noen gang at det har gått for langt? Ja, det gjør det. I hvert fall slik at... men altså, jo, særlig hvis jeg treffer disse folkene etterpå, for eksempel i en annen sammenheng, ikke sant? Så da blir det litt pinlig. Men det er jo politikere, norske politikere, altså. Det er jo det som er forskjellen på... Og tegnet i et demokratisk land, at der kan du treffe dem etterpå, og de sier at jo, men det er jobben din, ikke sant? Ja. Men du da, Siri, hender det at du noen gang angrer på en strek som har vært litt for ond? Kan nok ha skjedd det. Altså, hvis en situasjon for eksempel har endret seg veldig fort, så er det akkurat det at en politiker som for eksempel da har gjort noe skikkelig som dumt, som bør tas. Og så snur jo det veldig fort, fordi at dagen etter så skal den ikke tas. Mm. Og det har jeg faktisk, det lærte jeg the hard way ved å se på Finn en gang. Fordi at for mange, mange år siden så gjorde Mona Sahlin, eller hun ble beskyldt for noe, ja, tysk. Ja. Og det var kanskje ikke så stort, men hele pressekorpset gikk jo etter henne, ikke bare i Sverige, men også i Norge. Mm. Og jeg var en av de som da tegnet den tegningen jeg var skikkelig fornøyd med, husker jeg, hvor Mona Sahlin danset med daværende statsminister, husker du hvem det var? Han som hadde sånn skoformet ansikt. Ja, jeg husker ikke navnet hans, ja. Nei, ok. Men i hvert fall tett sango med ham, med liksom hånda ned i bukselommet hans, da. Og så var jeg veldig fornøyd, og så jeg på Finns tegning, og så hadde han tegnet Mona Sahlin som rømte fra et helt sånt revejaktlag av journalister, og så var jeg sånn, yes, selvfølgelig. Det er egentlig situasjonen nå. Så da lærte jeg leksa. Hvor stor grad ser dere på hverandre sånn når det gjelder, det er jo gjerne noen saker som er oppe, ikke sant? Og så skriver kollegene, og så skal dere illustrere eller karikere og oppi. Ja, utveksler noe særlig ideer? Nei. Et par hyggelige mailer sånn, med et halvt års, et års mellomrom, kanskje? Sånn, jo, sånn, ja. Men er det noen områder dere holder helt unna? Du? Områder? Ja, emner.
temaer som du vet du ikke vil ta i så gjerne? Det, det dukker alltid opp et eller annet sånt, og da, da går jeg rundt det altså. Går ut? Rundt. Ja, rundt. Går rundt. Men jeg kan ikke si hvilke temaer nå. Nei, men altså, det har alltid blitt et svare spektakel hver gang du skriver om israelsk, eller tegner israelsk politikk. Ikke hver gang, da. Nei, men ofte. Masse om det, men særlig hvis... altså, det er når jeg bruker... sånn, det er litt sånn tabu da, å bruke holocaust... symboler? Symboler, ja, metaforer. Så det, da blir det bråk, uansett. Og det skjønner jeg godt. Det er vel for så vidt, enten du skriver eller tegner, så får du fort kontakt med, med organisasjonen Israels venner også, så det har nok mange vært borti. Men siden dere nå altså får denne Ossietzky-prisen her i dag, den får dere da fra oss her i ytringsfrihetsorganisasjonen Norsk Penn, og da må vi også få vite nettopp dette som Kjersti sa ved prisoverrekkelsen, så minnet hun jo om dette som, som ligger der for oss alle, altså... Det er Mohammed-striden etter Jyllandspostens publisering av disse karikaturene for 15 år siden. Og det er Charlie Hebdo, og det er altså læreren Petit som ble rett og slett drept nå i høst. Og, og spørsmålet er liksom, har, har disse tingene virket disiplinerende på dere på noen måte, sånn at dere liksom får mer berøringsangst eller er varsomme av ren frykt? Det spørsmålet har vi vel fått ganske mye siden 2005, så det er helt greit. Jeg skjønner at godt at det kommer. Det ja, jeg greit. Håper du gjør det. Men jeg har liksom aldri funnet noe godt svar på det. Jeg kan vel bare si at jeg håper ikke jeg gjør ting annerledes nå enn før 2005. Jeg tror ikke det, men jeg tror det som kanskje har endret seg er at jeg har blitt veldig oppmerksom på at de virkemidlene jeg bruker skal tjene det jeg ønsker å oppnå. Og at det jeg ønsker å oppnå, at jeg kanskje da må være ganske, hva skal jeg si, veloverveid i forhold til de virkemidlene jeg bruker, og ganske informert. Ja. Fordi, men det handler vel ikke så mye om å unngå ting, som at man prøver å spisse ting så det blir riktig. Så det er ikke sånn at, at det der å tegne Mohammed i en eller annen fasong er noe som dere, nei, dere er ferdig med, det gjør dere ikke? Jeg er ikke ferdig med det, for jeg har aldri gjort. Men det er liksom, altså det er jo, altså det, tegner er forskjellige, og alle har forskjellige prosjekter, og hvis du spør meg om det skal være lov til å tegne hva som helst, så skal jeg jo si ja, selvfølgelig. Ja, men når du spør meg om jeg, hva jeg vil gjøre, det er et helt annet spørsmål. Ja, men det er jo det jeg stiller, for det er du som er her, så jeg, jeg spør deg hvordan du reagerer på det. Eller du, Finn? Jo, men det, som sagt, så hvis, for det første, vi tegner jo til, altså, som oftest til en kommentar. Ja. Og hvis, det skulle, hvis den kommentaren, hvis den skriver om, om Charlie Hebdo og alle disse tingene, så må vi jo finne på noe som, vi vet jo at hvis, altså, dette maset om, og, at i den tiden så var det et veldig mas fra pressen om at de spurte meg og sånn, og alle andre også som tegn. Hvorfor kan, kan du, vil, tør du tegne en Muhammed, ikke sant? Mm. Ja, og hvor, hva så liksom? Hvorfor skulle vi gjort det? Bare for å provosere, og da blir kuttet hua. Det er ikke noe gøy det. Nei. Vi vet jo da, som det også ble sagt av Kjersti ved prisoverrekkelsen her i dag, at det drepes altså journalister i ganske stor skala verden rundt, og nettopp nå, når dere da deler denne Ossietzky-prisen med fribytegner Ahmed Fala her, så reises jo spørsmålet, hvor utsatte er satiretegnere i verden i det hele tatt, som dere ser det? Har dere noen tanker om det, du sier det? Ja, det er helt opplagt at de er utsatte veldig mange steder, ja. Og det er helt fullstendig uakseptabelt. Ja. Jeg ble litt sjokkert. Jeg ble med i en sånn, noe som heter Cartoonists for Peace for en stund siden. Jeg hadde oppdaget at de hadde en håndbok for truede satiretegnere, som var helt sånn neppe med råd til hva du skulle få ut av det. Altså sånn helt med på mundane ting. Altså. Og det var litt sånn... Det var altså sånn praktisk wake-up-call. Håndbok og se praktisk deg bak ryggen og sånt? Ja, hvordan, i forhold til digitale spor, i forhold til... Ja.
sånne ting. Så det en reell situasjon, og selvfølgelig veldig mange andre steder enn i Norge. Vi snakker jo ellers ganske mye nå da om krenkelse i alle mulige sammenhenger. Vi, hvis vi holder oss litt her i landet, vi blitt mer hårsåre nå enn vi har vært tidligere? Kan du si det, Finn? Nei, jeg synes ikke det egentlig, men det dukker jo ofte opp noen eksempler da. Men ikke i min avis, altså jeg har ikke opplevd det. Ikke i forbindelse med hva jeg driver på med. Og du, ikke du eller Siri? Nei, jeg har ikke fått noen andre typer reaksjoner, men det man ser er jo at det å innta en krenket rollen som krenket, ja, er det jo en del som finner opportunt. Ikke nødvendigvis i forhold til tegningen, men det har man jo sett i forhold til presse for eksempel, så har du jo hatt politikere som har brent aviser og forskjellig. Ja. Og det var vel ikke så tenkbart for 10-15 år siden, så det har endret seg. Spørsmålet er jo nettopp da på den bakgrunnen, dette med om vi er mer hårsår eller ikke. Altså, hvordan dere synes at satirens kår har utviklet seg her til lands da i senere tid da? Nei, men la oss si at det, apropos det vi snakket om, det i stedet om man skal slå oppover eller nedover. Ja. Og hvis det er noen som føler seg krenket, og man skal, da sitter man der, og egentlig kunne jeg tenkt meg å ta og lage satir på de som er krenket. Altså. Mm. Men det, det går ikke an det heller. For da, da går du straks i en felle over at du driver og slår nedover, ikke sant? Egentlig. Men er ikke begge ting sant samtidig da? Altså krenkelser kan jo faktisk ramme mye verre nå. Samtidig som det også har blitt veldig mye mer opportunt å bruke det at man er krenket. Det bruker jo alt fra liksom, nasjonalstater til privatpersoner. Ja. Så jeg tenker at det er det så enten eller egentlig. Jeg tror teknologi og globalisering har veldig mye å si for denne nye problematikken. Egentlig mer enn at alle har blitt så hårsåret. Hvis det er rart at man ikke diskuterer teknologi og globalisering når man snakker om det. Men det er jo ikke sånn at alle våknet og så plutselig var alle fornærmet. Nei. Det har jo endret seg. Men når du nå trekker inn hele verden gjennom, og begynner å tenke globalisering, så har vi hørt før i dag også minnet om dette at New York Times i 2019 bestemte seg for at de ikke lenger vil publisere karikaturtegninger, og internasjonale medier publiserer altså da færre, som vi har hørt også, enn hva de gjorde før. Og da er spørsmålet som jeg fisker litt etter da, er dere kanskje også en utrydningstruet art i faget? Det kan godt hende det. Altså, når New York Times tar det skrittet der, så tror jeg det er mest på grunn av at de vil spare penger. Ja. Jeg tror også det. Jeg tror at... tror du ikke det? Ja, eller jeg tror i hvert fall at... ja. At man er, jeg tror pressen har blitt mye mer engstelig for negative reaksjoner da, enn de var. De har blitt mye mindre modige, rett og slett. Da snakker jeg ikke om norsk presse, men jeg snakker om... Internasjonal presse? Ja, jeg tror mange steder er fordi at, på grunn av økonomi, og på grunn av at leserne kanskje reagerer annerledes. Men hvordan reagerte dere to da på dette her med Aftenposten nylig, som ikke ville publisere kollega Marvin Halleråkers bestilte tegning? Altså... Bare for ordens skyld, det var den tegningen av, altså, den viste en norsk kvinne med korrekt munnbind i møte med en innvandrerkvinne i Chador med ubeskyttet munn, som en kommentar til høy koronasmitte i visse innvandrermiljøer, og selvsagt at myndighetene ikke har gjort nok for å eventuelt informere. Det har jo vært et tema. Og så sier jo Trine Eilertsen, ser jeg her, at i Aftenposten, at var redd for å sette et stempel på innvandrerne. Og Kjetil Alstadheim, altså politisk redaktør, han sier at det er et så følsomt tema. Og da er vi inne i noe som jeg synes er spørsmålet. Er dette en innsnevring? Er det frykten? Altså, Aftenposten, Trine Eilertsen, viser til Aftenpostens triste historie med jødene under krigen og alt hva Aftenposten begikk i 30-årene og opp til siste verdenskrig. Det går langt, synes jeg. Hva? Vi går tilbake med en uke eller to, vel? Nei. Det er innvandrersmitte som de kom i skade for å bruke. Ja. Fikk en del reaksjoner. Ja da. Og man kan jo ikke se... Jeg tenker i hvert fall at det der med Marvin, man kan ikke se det helt
helt uavhengig av at de hadde fått en reaksjon på en litt uheldig overskrift rett i forveien. Jeg tenker at kanskje det som skjedde etterpå, etter den tegningen dagen etter, var det mest interessante fra vår side sett da. Hvor Alstadheim kommenterte sin egen vurdering. Men han skriver jo faktisk at, at han, han mente det var en riktig avgjørelse, men, men usikker på, altså han, han syntes avgjørelsen skulle tas, men han var usikker på om det allikevel på sikt var en riktig avgjørelse, forstod jeg om. Jeg forstår, det har kanskje gjort i god mening, men jeg tenker at resultatet blir jo på en måte at tegneren blir hengende alene. For først så refuseres tegningen, og så legger han ikke på trykk til der, den konteksten tegningen egentlig var ment, hvilket jo alle tegnere vet er helt essensielt, men han legger den på dagen etter til sin egen drøfting rundt sin egen avgjørelse. Vanskelig, synes jeg også. Jeg vet ikke hva du synes selv. Jo, jeg synes ikke vanskelig, jeg synes det var corny i det hele tatt, av han. Nå er jo ikke Alstadheim her, og heller ikke noen andre fra akkurat den avisa, og ingen av dere tegner for den heller, så vi får vel la det ligge. Men et annet problem for Ahmed Fahla, som er her, og for andre som vil ytre seg i tekst eller bilder, det er disse umulige algoritmene, som altså på ulike sosiale plattformer, eller hva det heter, det opptar deg, Siri. Vi snakket om det tidligere, og du nevnte du hadde en kollega som het Bosch i USA. Og det var interessant. Ja, å kalle han en kollega kanskje, men han er jo innenfor vårt felt. Ja. Nei, altså ganske nylig så er New York Times en sak om ham, fordi han, det er jo veldig mange amerikanske tegnere som fikk problemer under Trump. Ja. Ikke direkte på grunn av Trump, men fordi at en del kanskje Trump-vennlige eiere av publikasjoner reagerte, og så ble det litt vanskelig for mange. Flere mistet jobben. Bosch har vel tok konsekvensen, om ikke akkurat av en sånn sak, så i hvert fall flyttet han til Kanada. Men han fortsatte å drive et magasin som heter The Nib, som er ganske kjent for tegnere. Hvor han blant annet latterliggjorde Proud Boys, som jo er en sånn høyreekstrem bevegelse i USA. Så er det problemet med algoritmer at de skjønner ikke ironi. Så når han på en måte gjentar en del av påstandene til Proud Boys i tegningen, så går Facebook inn og sier at dette er hate speech. Og så blir han fjernet, ikke sant? Og så opplever han det samme som jeg antar at vår kollega Ahmed opplevde da. At plutselig så er hans egentlig eneste publiseringskanal da, borte. Og det er jo klart at når avisene i større og større grad ikke tar ansvar for tegnerne sine, så vi da blir avhengig av å selvpublisere, så blir vi veldig sårbare for sånt. Og det som er ekstra interessant er at når da for eksempel Proud Boys fant ut av dette, så fant de ut at dette var veldig effektivt, for da kunne de bare rapportere ham jevnlig, og så kunne de stoppe kritikken mot dem selv. Det er en ganske intrikat liten kringle, ytringsfrihetsmessig. I høyeste grad. Og jeg tror bare å supplere at det har sittet langt inne å få noe svar fra Facebook eller Twitter, eller hvem det måtte være, når det gjelder den aktuelle saken til Ahmed Fahla her, og få noe svar på hvorfor han plutselig ble sjaltet ut. De svarer jo ikke disse folkene. En forferdelig industri, spør du meg. Men det er det ingen som spør om. Siri, derimot, du er altså da professor ved Kunsthøgskolen i Oslo, som det heter i dag. Oppfordrer du dine studenter til å begynne med satiriske avistegninger? Jeg tror ikke jeg behøver å oppfordre dem en gang, ja. De er fantastisk flinke. Jeg kommer rett fra gjennomgang med en hel klasse i dag. Vi har hatt redaksjonell illustrasjon. Og de har et kritisk inngang til mange ting, og de bruker visuell ytring for å behandle ting. Så jeg synes det ser veldig bra ut. Ja. Men om jeg skal si til dem at jeg tror de får fast jobb i avis, i papiravis, det tror jeg ikke jeg skal få i speil dem. Men det kanskje tar seg andre former. Ja. Men du hisser dem til dåd, sånn at de kan være innenfor feltet og bruke en klo her og der? Jeg skal ikke si jeg hisser dem til dåd, jeg kommer dit med det jeg kan, og så får de jo bruke det de vil. Nå får jo dere to da dagens pris, den får dere på vegne av alle de satiriske eller satiretegnerne her til lands. Det er jo dere som representerer disse. Og såpass kollegiale bør vi vel være her på tampen at
et spørsmål. Hvordan vurderer dere nivået på satiriske karikaturtegninger her i landet nå? Sett i forhold til utlandet? Ja, og i forhold til... Ikke, men da må man også finne... Det er ikke noe Ja, det er ikke, altså, det er ikke alle som tegner likt, vet du, det er det, i utlandet heller. Men sånn stort sett så... Jeg vet ikke. Det er ikke noe... Det er ikke noe tema, egentlig. Tenker ikke noe særlig på det, gjør jeg. Du som underviser må jo tenke litt på det. Ja, jeg tenker på det. Ja. Jeg synes det er kjempemange... Altså, det er kjempeutnivå i Norge, egentlig. Jeg synes... Og veldig variert, helt enig. Det er veldig mange måter å jobbe på. Og hvis grunnen til at vi nå bruker ordet satiretegnere, da. Vi er jo klassiske avistegnere, vi er jo fåtal. Men hvis vi faner på en måte tegneserie og en del andre nye uttrykk og sånn, så er det virkelig, virkelig interessant. Jeg pleier å skryte til studentene og si at hvis vi hadde vært sportsgren, så hadde vi hatt sponsorer alle sammen. men det er virkelig, jeg synes det er spennende i Norge. Når vi er innom akkurat selve det der med undervisningsdelen, også bare på tampen, jeg husker i hvert fall for egen del at da jeg drev med noen slags satire i radio og skulle prøve å finne satirikere og få nye krefter til å skrive og lage sketsjer og holde på, så var jeg veldig opptatt av å få med kvinner. Og da ble jeg liksom møtt med at nei, damer, vi kan ikke satire. Og den kan du få slengt til deg. Var det noe som du kunne oppleve da du begynte tidlig 80-90-tall? Nei, det kan jeg ikke si. Det kan jeg ikke si at jeg ble møtt med. Om noe så ble det vel bare kanskje at jeg fikk litt ekstra oppmerksomhet. Fordi... Men det var jo andre. Altså, jeg husker at vi hadde Randi Monsen i Arbeiderbladet. Ja. Kari Rolfsen. Ellen Aunesen. Altså, det er bare tull det der at det var så få. Det er jo som i alle andre saker, da. Eller alle andre områder. Kvinner har vært mindre synlige. Men nå er det ikke noe problem. Nei. Jeg har ikke forstått at det er et problem i dag heller. Men når det så da gjelder, når det gjelder videre nå, altså selve, for deg, Finn, du har jo rett og slett... hatt et såpass hardt press på. Du leverte hver eneste dag i alle disse årene. Det må jo være en slags form for... Vi snakket om en smal sport i sted, og snakket om det som stand-up, og at det måtte være kjapp. Men jeg må samtidig si det er jo en slags utholdenhetsøvelse også. Ja, men det var ikke bare jeg. Alle avistrenerne gjorde det. Ja. Så... Da, etter at jeg nå har trappet ned, så skjønner jeg ikke hvordan jeg greide det. Så enkelt er det. Skjønner du det? Nei, vi har jobbet også. Hadde seks tegninger i uka på et punkt. Jeg tror aldri jeg var så produktiv som deg, for du hadde portretter og sånn i tillegg. Ja, men jeg skjønner heller ikke helt hva vi drømmer. Hva skulle dere ønske dere nå videre for en sånn videre... Holdt jeg på å si, nå får dere et klapp på skulderen, for så vidt hele faget herfra. Og så synes vi hyller det, og synes det er strålende. Men spørsmålet er sånn, videre utviklingsprosjekter, det ligger vel helst til lærestedene, kanskje? Som der du er? Ja, jeg tror at ting kommer til å finne sin form. Jeg tror at vi trenger satire mer enn noensinne. Fordi... Vi trenger å bli utfordret, og det er så mange ting nå som bare ønsker at vi skal kløs på ryggen. Ja. Altså alt fra algoritmer til faktisk også etablerte presseinstitusjoner som bare vil gi oss det vi vil ha. Og satiren har den funksjonen at den utfordrer oss, så vi trenger det. Vi trenger den. Skal vi si at det kan være et passe telemarksnedslag i vår lille prat her? Jeg skal på vegne av Penn da få lov til å takke dere to av her, Siri Dokken og Finn Graff, i det vi nå også gleder oss til å få se den digitale versjonen av den fine utstillingen av både deres og andre tegninger i Avistegnernes hus i Drøbak, dit vi altså dessverre ikke fikk komme i denne omgang rent fysisk,
men folk kan få sjansen kanskje rundt i landet hvis den utstillingen vandrer litt rundt omkring. Men i hvert fall nå får vi se noen bilder som en avslutning på denne utdelingen av Ossietzky-prisen her i Norsk Penn. Takk.